Som jeg nevnte senest, så atlanen at jeg skal færre Jøknon Johannesar evangeliet, vi veter, og i sørste vik å ta heie en bakgrunn, en byrjan for evangelien, og i det ferie så at byrja oppa kjolt evangeliet, og færre i heson parsten at ta seg om fyrre helt av første kapittelet til Johannes. Første kapittel nok lenger, han 2,5 vers, og så tar han 2 mån, og i det tar seg så om versene fra 8 til 28. Hese første versene taler i høveshøyden om 2 personer, og det Jesus Kristus og Johannes døypare. Jeg får skjønne at jeg ikke har stunder til å ta som kanskje øynes av vers av 28, men jeg skal ta nok sånn egg. Og jeg begynner vi å lese 5 første versene i evangelien. Sen så løs. Og i opphavet var året, og året var tja gode, og året var god. Han var i opphavet tja gode. Alt vært til ved honom, og utan han ikke vært til av tog som til Og i honom var løyv, og løyve var ljøs menneskene. Ljøse skuiner i myskrenom, og myskre skilte til ikke. Vi sier til at dette første verset som jeg leser, og i opphavet var året var ikke god, og året var god. Det fer helt aktor til opphavet. Her best god vær, og her ikke vær skapt. Og i rent å være for dette verset langere aktor enn det aller første verset i Bibelen, første Mosebok kapittel 8 vers 8, her som vi leser, og i opphavet skapte god himmel og jord. Som vi sier, så nøyter Johannes her året som av frommålen griskon øyder logos, ikke minne enn trutjaferer og i sånne her lytla første versen. Hva er mest til, og hvor nøyter han til året her? Jeg skal komme til årsøkene om det er til å løte om, men let meg først begynne av en sida at da han skriver om logos, året, da mener han vi en person. Og hesen personer, det Jesus Kristus. Det skal jeg komme til, men først, dette første verset. Som jeg nevnte, senest var det helst, som jeg nevnte senest, så var det helst i 100.000-tallet av kristne ta Johannes vi endan av de første øltene for å skrive evangeliet. Lesere hansara var begge jøder og høytninger. Han skriver som sagt av griskon, vi til at det var til malet som var nytt her som han boe, og i en stor parste av det taverande kjente heimen. Johannes var grøyt, at hei han på en veien skriva i det første versen om og i opphavet var Jesus, og Jesus var så gode, og Jesus var god. Så hadde helst begge jøder, og eisen i høytninger, ikke minst, på en veien givest Elise. Så jøder, hadde ikke gått ikke, og gått ikke framvis ikke Jesus som Kristus, og høytninger hadde altså ikke skilt hva han skriver om. Men det Johannes, vi uiblåstere sjående fra gode sjølven, vi løtter til hese hoksan, og i første omfære kalla Jesus Kristus for året. Og det av tog årsøk at begge jøder og høytninger var kjenter vi hodtetje året. For en jøda sier hodtetje nekv, tog et år, det var nek mer enn best et ljøv som kom ut ur munnen, men det var også nekka, det var nekka, det hei en kjølstøv og tilvær, kunne vi sige, eller sitt egna liv, og det var skapande, eller det kunne skapa nekka. Vi sier at her i Gamla testamentet, som jøder jo vanlige kjent og bæg ut og inn, at årgods, logos, en skapande kraft. Vi kunne til dømes også om det som stender i første Mosebok, om skapande sjøvene. Her vi leser i 3 verset at God sier, verilig oss, God sier,
Han säger ett år, eller 2 år kan man säga. Vär i ljus. Vad hände? Ljus vär. Alltså det vill säga att det skapte, året skapte det som han säger. Det är en skapande kraft. Jag kan lycka tänka dömer ur 2 öronstövn i Gamla testamentet. Ur Salme 33. Här läser vi att Salmanskalte säger i satta verset att vi år i Herrans himmelen skaptor. Attlor herer hansara, vi andan ur munni hansara. Og han sier det så vel, og i 19. verset, og i samme salmen om 33, at God, tog han talaje, og ta vær, han bei, og her stod det. Og Esaias kommer eisen innom på hese hoksan, og i kapittel 5, og vers 11, her han sier det tidsis ikke på så sammenhengen, så leis, så skal årmøyt være, som gonger ut av munnen munnen, sier Herren. Det skal ikke komme tømt atter, men gjøre det og i evil, og hava etno at avrika det og i sendet det til. Altså, dette var ekkelig kjent for jøder, at det her hodtetje logos året. Men eisen til grikkon, eller høytningon, var logos året og et hodtek som var kjente vi. Tar hadde kjent her hodtek i 500-600 år, vi til at en heimspekingur som at Heraklitos levde lai år 504 Kristi føying, og han boe just i Efesos, her som Johannes Øysene boe, hese mange år 18, og skriva i sitt evangelium. Hesen Heraklitos hei ta fætan om tilværende og allheimen, at alt var i en støvåre brøyting. Alt brøytist fra deg til dags, og fra øyne løt og til æra, og ikke stå stilt. Og en av den kjenteste utsagnen til honom var, at det var, eller det er omøvelig å støye tverrferer og i somo og du støyer i røy, du støyer på sjurater, og neste fer du støyer i røyene, da er det ikke samme og det er ikke samme vakt, alt brøytist. Og så er spørningen, ja, men hvis tilværen er så løs at alt brøytist, er ikke så ta hele en hullevæse, er kaos. Men da er det at Heraklitos, hans fætan av det, var hentan, at ødlentan støv av brøytingen er korsen ikke ber og blekta tilvilt. Nei, samstundes er det var temerhalt av ødlun, og er temerhalt av ødlun. Alt gonger etter øynen helt avvisen minstre, atla tøyina. Og så sier han at det som hever temerhalt av heson minstre, det er logos, året. Og så sier han øysene at det var en øymynd av tøygode som han som måtte være 18-4 alt dette underfotla skaparverket. Han tror ikke at han alvorlig god, han kanskje angre det hørs om han, allikevel, korsene så han til at her måtte være nok 18-4, som var så lengt borster og ikke kunne oppnås på nekra mata, og tog, om vi så må si, oppfann han dette her, at det som helt temerhald, kontroll over heimen, det var logos, det året som kom ut fra hesten her. Han hei sett det her, og tog var grikkar kjenter, vi heter Hodtech. Tog var det at Johannes, vi början av sin evangelium, vi kunne kanskje løye kan si, fann på at bruka dette her Hodtech, året, logos. Vi tog i hoa at året er Jesus Kristus, skulle vi hitja nærre at hesson første versen. Først, og i opphav var året. Som jeg nevnte fra Johannes 8, ta første verset i første Mosebok, året Jesus Kristus var her, og den heimeren var skaptor. Han var og er avskaptor. Han er ånga byrjan, men var helt fra evnen, han var her helt fra evnen, lengt aktor det som menneskehøylen dår å hoksa atter etter
her var Jesus. Ta nästa som stendur i hesen versen og året vær tja gode. At året Jesus Kristus vær tja gode, sier okkon at han vær sin egne personer, serstekker og skildur fra gode. Han vær og ikke bare et hotek, eller en hoksan, eller en ante, men en verilig personer som levde og lever sammen vi gode. Og så sier Johannes som det tredje, og året vær god. Samstundet som han vær tja gode, vær han god. Og hetta skiler manna vite ikke til fullnar, eller kanskje bedre, alls ikke. Hetta er goddomligt. Og hetta er det som Bibelen og i hesen førende Johannes åpenberer fyrir okkom. Hetta er det og i vanlige vil kalla trui øynten, og hetta er det som öll Bibelen lærer, at ein god som samstundes trutje personer. Og i hesen versen vera tveir av tøymon nevnter, god fægeren og god soneren, og så øysene god heilige anten, som Johannes øysene skriver i nekvom. Men langt i neste verset sier Johannes nekka anna hevast at han, og i røyndu ver sier det samme som i første verset, og han endurteker og sier i neste verset, han vær i opphavet tja gode. Men han sier, som jeg sier, han sier det samme, men han viser bøyna at året en personer som han kallar fyrir han. Han kallar året fyrir han, og langt i neste verset, og blir åpenbæra fyrir okkon at her meira bare enn et år, her en personer som stender attanfor det her. Og så sier han i 3. verset, at alt våre til vi honom, og utan han ikke våre til av tog som til Og her tåser han om Jesus, logos, året. Det som i første Mosebok stendur og i første verset, om at Gud skapte heimen, kommer Johannes ikke til fyrir enn i 3. verset, til han for en langer aktor. Og her får vi da vite at året han, Jesus Kristus, var skaparen. Og vi honom var alt skapt, og han var her, det var han som gjør det alt. Og en nekka vær, så var det her, og så avgjør det å skapa den her avmetelig underfotla allheimen som vi lever i, og som vi er en pastor av. Så leser vi i 4. og 5. verset i Johannes evangelium, kapittel 8, hettar, og i honom var loiv, og loive var ljós menneskjana, ljóset skoiner i myskrunnen, og myskri skiltet det ikke. Myskri skiltet det ikke. La meg lykka nevna at akkurat hans setningren kan eisen tøyast, og myskri tåg ikke vi tøy, som Dals omsetting sier det. Myskri tåg ikke vi tøy. Og i 4. verset får vi da vite 2 sannleikar om året, om han, Jesus Kristus. Og det at han loiv, og at han ljós. Men vi får også vite i 4. verset at han ikke best loiv, men han også loive, og i hånden var loiv og loive var ljós menneskene. Han sjálvur, han sjálv kjeldan til loiv. Og til året, til omfattar bæge, det som vi kan kalla for likamligt loiv, det som vi lever av hjørne, og eisne antallet evet loiv. Ta vi var født, ta fink vi likamligt loiv, eller hetta loiv og vi lever som mennesker, og ta vi var født av nødjon, som vi får høre mer om, eller endurfødt, ta fink vi antallet loiv, evet loiv. Så God Jesus Kristus kjeldan til alt loiv, hva enn du huksar om av Jesu fold, eller utanfor Jesu fold. Så det her som stendur at han loive, og han ljóse. Og i 4. verset, han loive, og i 5. verset, han ljóse. Han ikke best et ljós, men han ljóse.
Og da vi leser i Jørgen Hansen evangeliet, så får jeg at jeg heter aktor aktor. Han skriver øyne om liv og ljøs. Jeg halte senter en av 2,5 ferer i Hans evangelium om livet, eller om liv, og en 24 ferer om ljøs. Men så leser vi at øyne i versen, 4 versen, som altså til 4, at som øyre glede okkon som mennesker, og tid til at det sender leser øyne for trett, og i hånden var liv, og livet var kvart ljøs menneskene. Her åpenberer Johannes for okkon at hesen allmåttove god. Han setter sin goddom, sitt liv og sitt ljøs, og i samband vi okkon mennesker. Vi kunne huske om det her, at en god skapte næka, som vi leser om i skriftene. Ta hei hans sitt egna liv, og i synen underfotla sted, i himmelen, som trykk vi en, eller trykk vi ikke bare, men testenter i skriftene et så ometelig underfullt sted, som negv underfotlare, næka av tog som han annars skapte her nere. Tog at til hans bostad. Her var han, men så avgjørte han etter å skapa en nødjanheim, eller hente han her veldige allheimen, som vi lever i, og som vi vet så nekk om nå, hvordan større, og det blir bare mer og mer vitan om hvordan underfullt skaparverket som god skapte. Og som kronan av versen så skapte han menneske, dette her menneske som han ville ha samfunnet vi. Men så det til at vi leser i disse versen, som vi langt har inne på, at her kommer en myrskur moldoror, kan man si, inn i det verset, ljøse sko inn i myrskuren, og myrskre skilte til ikke. Og her kommer vi til at vi kommer til løtene at mennesker tar venstre bort fra gode, tar synda i, og enda i ut i myskre. Men her det så til at den gode bådskapen at Jesus ljøs, og han liv. Det det som Johannes åpenberer for dere. Jeg vil nevne 8 vers. Vi kommer alltid til det ganske ångt i 17. Vi vet at det sender i 12. kapittelet, jeg alltid det så godt. Det kapittel 12, og vers 46. Her sier Jesus selv, da han tjekker nere og er blevet voksen med over. Jeg kommet som ljøs i heimen, for at ånden som tror av meg, skal være verande og i myskre. Hette evangeliet. Hette det som Johannes feien vil bo. Og hette det det som feien vil bo. At det en vever ut ur myskren. Ta Johannes hever tala, eller skrive hese 5 første versene, så det til at han forlanger seg av tog at han tåsar om menneska, at han sier i sakta verset, «Mever kom, sendur fra gode, navn hans var Johannes». Så det kjente verset, han kom til vittnesbord, at han skulle vittne om ljøse, så alt skulle komme til trygg vid honom. God, som vi langt har nåme vi, som langt har nåme vi, vil det hava vi mennesker at gjøre søgner Johannes okkon, vi at han langt i sakta verset, for å skrive om et menneske, og en mann, hese med vår var navnet tja Johannes, som vi ble kallet det. Han har samme navn, men han ble kallet for Johannes døybare. Og det han som vil lese om noe som og i 1. kapittelet, og eisen i ærestene, og Johannes evangelium, og eisen i hinon evangelium, men la oss holde til akkurat det som stender her. Vi leser faktisk, jeg kan nevne 4 ting, 4 sannlegger som stender om Johannes døybare, til han skriver, «Mæver kom sender fra gode, og han kom til vittnesbord». Det første, til at han var en mæver. Han var et menneske, det som agriskon øyder antropos, altså han var ikke god, han var ikke Jesus, han var en syndare. Akkurat som han var født i synd av en mamma og en papa, som heter Elisabeth og Zakaria, som vi leser om i Lukas evangeliet kapittel 8.
Men samtidigt skal det også si at han har jo en særstakka oppgave her av folk, men han var en menneske. Og til å legge Bibelen dent da, og i motsetning til en annan mann, året som vi langt har tås om. Så han var et menneske til det første, til neste, til som det sender fra gode. Han var sendt fra gode. Og lett meg si til at det vi død, og i rønt å være. God har vi lært i okken føa. Vi har ikke løyve til å bli født inn i hendehøyen. Første endemål vi okra løyve at vi blir født inn i hendehøyen, det å kunne komme etter i samband med god, å bli frelst. Det neste, det at vi skulle være sendt på hans herre. At han vil sende okken som syner på henne det gjør. Det leser vi nekve om i skriftene. Vi kunne nevne det som Paulus sier, men han sier vi sendt på i sted Kristus. Så det er Johannes, og det øyne kvør som kommer å kjenne Jesus som personlige frelsere. Det tredje, det er det som sendte kjente verset som jeg leser, Johanne, han kom til vittnesbord, at han skulle vittne om ljøse, så alt skulle komme til trygg ved honom. Han skulle være en vittnesborder, og han skulle vittne. Det stendte nekv om å vittne i Nya testamentet. Og Johannes, i sin evangeliet, skriver atter og atter om dette at vittne. Så derfor er det noe å komme atter til Anktøy. Men langt i 8. verset sier han dette om Johannes. Han sier hva han ikke var. Johannes evangelister sier om Johannes døypere. Han var ikke ljøse. Han var ikke ljøse, men han skulle vittne om ljøse. Vi er ikke ljøse. Men Jesus sier at de som kommer kjenne Jesus som tar frelsere, de ljøs heimsins. Og så spørningen til om som kjenner Jesus som akkurat personlige frelsere, går så vel vid Luisa. Men så skriver Johannes evangelistor framhaltande om Jesus. Han får akter til Jesus enn løyto, men kommer akter til Johannes døypere, som vi også skal komme. Men vers 9 sier han, «Hitt sanna ljøse, det som lyser iver ødel mennesker, skulle nu komme i heimen». Her hokser Johannes nok om det at han skriver, «Hitt sanna ljøse». Jeg heldig det så godt at han skriver det, «Tog det var bare 8 verir ljøs, og det var Jesus». Ljøse og gjør Jesus, sin gjør det en sanje. Og her hokser Johannes Øysen til han skriver til om alt det falske ljøs som var kommet, og søtt å se her sannløyken. Det var nekk som var kommet fram og sagt at de var Jesus, og de var sendt på gods, og så framveg som ikke var det. Og det skulle vi Øysen vite, at så er det Øysen nå av døven. Men han sier noe her som vi skulle hokse om, til det at det stender at sanna ljøse det som lyser iver ødel mennesker, det som lyser iver ødel mennesker, det som lyser iver ødel mennesker. Og til han tanken god, han har skapt dere nere, og hans ljøs tøkt. Det tøkt å få inn, til mulig for å få dette ljøse inn i seg, og bli frelstor. Men i første omfære det at han lyser iver ødel mennesker. Det betyr ikke det, det merker ikke det at ødel automatisk være frelst og komme å kjenne Jesus og få ljøse inn i sitt liv. Og tog det at han sier i vers 11, hette kjenta, og vers 12, vi tenker det sammen, han kom til sitt egna, men hans egna tog ikke og imot i honom, men som mongon som tog imot i honom, gav han måtte være bøtgods. Ta imot trykk var navnet hans. Hette underfullt. Hette evangeliet, som Johannes skriver atter, og røyner av grøy så vel fra, at det stender her, han kom til sitt egna, hva er merket det? Jo, det er merket nok i første omfære at Israel som tjau ikke vil ha noe vi gjerne gjøre, men det røyner å være, kunne vi godt ta oss inn i det her, og si at han kom til sitt egna, at han øyer alt. Og vi og hans han kan gjøre vi akkurat som han vil, og vi og ångstvekna, og i hans hånden, og tog kunne vi kalla okken øysene at han øyer okken, men spørningen
om vi färre under heter hva det stender, men hans egno tåg og ikke og imod i hånden. Hans egno tåg og ikke imod i hånden. Og spørningen så eisende til øyne kvann som høyrer og luster, hvordan det vi tar? Har du tid imod i hånden? Det så grøyt at det det som øyne øyre gjør for å kunne bliva et Guds barn. Men så det han sier det her, at underfotlig er så mange som tåg imod i hånden, Taimon gav han mått av være bøten Guds. Taimon og trykva av navn hansara. Tek imøter og trykva av navn hansara. Teker alla månen. Det ikke vi som gjør verset. Det han som bøyer å kunne komme. Og så sier han vers 13. Teir født. Ikke av blå. Heller ikke av holdsvilja. Heller ikke av mansvilja. Men av gode. Skal du gjøres av menneska, måste du være føtter. Skal du gjøres av godsbad, måste du være føtter av gode. Det det samme som Øystein vil kalla hinnudja føyingen, å være føtter omanfra, eller omvending, eller å være frelst, og vi kunne bruke nekve år om det. Og i hesen versen får vi så trutjar hatter av vita, som ikke røkka til at vi kunne være født av nudjon. Han bruker året ikke trutjar for, ikke av blåve, det merker, at vi er ikke kristen, til de som av samma blåe som vi, foreldre, syskjen, skilfolk, eller hva det enn skal være, født av nudjon. Det ikke av blåe, det ikke av holdsvilja, det merker, at vi er ikke frelst, til vi og okken sjølvun har egna vilja til å skapa til nudjo føyingene. Havas vi har viljan til å være frelst, kan okkara egna vilje ikke frelse okken. Og ikke av manns vilja, det merker at ikke anna menneske kan frelse okken. Ongen prestor, pratikumauer, hvordan høylaver vi kommer til enn har nekra kraft til at sige at vi frelst. Eller at frelse okkon, mennesker. Nei, det best god som kan frelse okkon. Tog stendur til søgnet i hans versen, men av gode. Så kommer vi til 14. vers, kanskje åtta kjendas av verset, og nå kommer han atter til det som han har skrivet om i første verset. Nesten lykkes som kommer han vi tog, som vi så avhuksande, særlig for den største parsten av hans leseren som var høytninger. Det etter. Året var holdt. Og til å boste middelen okkara, fotra nøye og sannløyga, og vi så dård hans dård som henne i øynporensjoner her fra færsøynen. At stendur 14. verset, året var holdt, og som vi sier, dette en avhuksande huksan, bei for jøtar og høytningar. Men hesen, han tog bostad i middelokkara. Det betyr at det stendur av frumalen at han setter kjaldsøyt opp i middelokkara, at han kom en storta tog her nyer, for å gjøre et versk, og til å være dødja fri okkon, og så får han at til himmels. Han tog bostad i middelokkara, han har holdt storta tog, og Johannes evangelister som fyllte samme vien, vi tror jeg han sier, vi så dård hans, dård som han i øynporensjoner her fra færsvinnen. Jeg trykker at Johannes sa så dård ganske, av imenskan hatt. Han har sett at noen heter sinta fria løyve som Jesus levde. Han har sett at særlig til henting som hentet av fjallet, da han ombrøttes for lærersvennen, og han hørte henne rødt, og sier at han i tokka til han, og jeg tykker også ikke noen løyen hans her. Ta Jesus hekka krossen, og så alt annet ut enn jeg har dård. Ta Johannes fengt etter. Hatt dården som Jesus vil vise oss, at han vil fære for oss ut av Golgata kross, og dødja for oss. Ja. Johannes, vi kommer til 15. vers. Jeg kan ikke derfor ta korsvers, men la meg ta några trätt här. Johannes vittnar, säger han i 15 verset, Johannes vittnar om han och ropar och säger, hesen han som säger om, tann och kommer efter mig, kommen undan mer, till han var åren är. Vi läser att evangelien, Johannes stod ute i öjmarsjene, och han röpte, och det ständer nog snäck om vad han säger, men mitt annat säger han stod och röpte det ut. Och det är en öliga märklig sättningar, tann och kommer efter mig, kommen undan mer, till han var åren är. Som män, eller som nyföringar kan man säga, så var Johannes döjbare.
som man ju tar om här, han var ett halvt år äldre än Jesus. Det läser vi om i Lukas evangeliet kapitel 8. Så han kom åren. Han vet han som var åren, och han var inte bara åren och i åren, eller i halvåren, men han var också i åren på tammaten att han skulle fortälja om Jesus åren han kom fram. Men nu uppenbarar Johannes här ute och ropar till er att här som kör 18 mer, nej, han är alltid värre. Han är kommit åren ner, och han kommer undan mer till han är god. Han är god som alltid är värre som är kommen här nere. Det är det som han fortäller oss. Og 16. vers sier, av fytling hansara har vi et ødlfinnje, og ta nøye i nøye. Fytling, hva er fytling? Til alt det som god er, og allar gaver, og öll kraft, og alt det skattkamare som god øyer til fytling hansara. Og jeg sier, her har vi et ødlfinnje. Hva er det ødl? Jo, til ødl som tryggva av han, som takker med honom, sjølvand. De få nøye i nøye. Og tar vi så ikke som sintere, og sier vi klarer oss ikke selv, og fære til hansere, så får vi blodigheten. Nøye i nøye, det er ringt at forklare hva det er for noe. Det er en nøye som rikvast opp, og en nøye som er i iverflå. Nøye åman og nøye, stender i omkring omsetning. Så god er en nøye full god, og han ønsker at vi skulle komme til hans her. Jeg halde i ferdig til 18. vers, hver det stender at «Ongen hever nekkerne seg god, hin øynborne soneren som er i 50 hever kunngjørst han». Og hva måte kunngjør det Jesus til om god? Jo, vi har lett oss få her nere, og færre ut av krossen, og tala til år som han taler i. Så færre jeg lese noen vers, som ikke færre sier sånn om, fra 19. verset, og heter om Johannes døybara. Det stender, heter til og Johannes vittna i ta i jødene kjente prester og levittar ur Jerusalem, a spyrja han hvor han var. Da sier han bant fram og nokta ikke. Han vet ikke, er ikke Kristus. Da spurte han, hva tar er så Elias? Han svarer, det er ikke. Er det profeteren? Han svarer, nei. Da satt og tar vi han, hvor er du? Så vi får at givet høy mot svær som jeg har sendt dere. Hva sier du om til sjølvan? Så er det det. Hva er han sier om seg sjølvan? Hva sier Johannes om seg sjølvan? Vi tar nevnt det at Johannes evangelist skriver om han, tre ting som vi nevnte, tror ikke sannlegger, at han var et menneske, en medvor, og at han var sentor, og at han var et vittne. Men nå sier Johannes selv dette, Johannes Døyper, han sier, han sverer, jeg er rødt, ens, som råper i øymørskene, vers 23. Jaune herran og veien, som Isaias profeter har sagt. Han sverer, jeg er rødt som råper i øyemørsene. Heit er det fjorda som vi kunne si om Johannes, omframt at han var menneske, han var sentor, han var vittne, at han øysene var en rødt. Det var han ikke bensin for å si at han var en rødt som taler om Kristus. Men samtidig var han øyelig eimjoker. Han ville ikke gjøre seg til nækka som helst mer enn det som han var. Han ville bare tala ut om Kristus. Og jeg tror vi at dette kan være en tala til åkken ødel, at vi som er mennesker, om vi kommer inn i heim som sintarer, vi kunne bli sendt på i stekkristens her, vi kunne bli en vittnesborer og vittne om Herren, og vi kunne øysene være en rødt. Og vi ikke bare kunne, vi øye være det. Det betyr at vi bruker okkara evner til at kunngjøre Jesus, eisen i okkara rødt, så er det som Herren øynafnær kan legge okkon av hjersta. Jeg husker om et vers som stender i Rombraun, kapitel 20, vers 14, det her, hver Paulus sier, hvordan skulle de nå kattla at han, og de ikke er kommet til tryggva, hvordan skulle de tryggva at han, og de ikke har hørt om, og hvordan skulle de høyre utan onker er som praktikar? Det er det som Herren ønsker at skal være gjørst.
Og så møter enda noen av som parsten av Johannes evangeliet kapittel 8. Vi lykker teka til sørste versene. Så spyr jeg tar så blir det via spyrjan, og tar spyrjan til vers 25. Tar spurte han jo, hva døyper du, tar du ikke Kristus, og jeg helder Elias, og jeg helder profeteren. Og vi vet at her fra evangeliet, det er ikke noe om det her i hesen kapitlen, at Jesus stod, omskylta, Johannes stod ute i øyemørkene, og han røpte, og han kunngjørte, og be folk vente vi. Og så kom han nekv ut til hans herre, og låt seg døypa. Og det ble kallet for en omvending av døyper. Og det er mest til at det var noe særstakt, men utøyla til at de måtte gjøre seg å være omvendt. De måtte gjøre seg som syndere, og de kunne være døypt. Og det er et andre renfylkjen som Bibelen viser oss nå, og som Johannes viser oss her, og som øyne ble brukt at Jesus var ferdig. Hette vi døpen, som ikke kan komme annars å øle nekve inn på, men at Johannes viser oss om veien av hesten økene, at skal du være døpter, så må du først ha vent om til Jesus og tro han. Og så kan du lette døypa som en tekjen om det, at du hever vent vid til hans herre. Så at enda stendet det i vers 26 og 22, da du spør du etter, hva døyper du? Da du ikke Kristus, og så frem, ta Sverige han tøymon, vers 26, døyper i vattnet, men midt og i middelen tikkere stendet han som de kjenner ikke. Han som kommer etter meg, og som ikke verdig å løse skaurøymene tja. Og så stender det ut i sørste versen som vi skulle ha i det, vers 28, at dette hendte i Betania, hinne med en Jordan, her som Johannes døpte. Men lykke til helt sørst, at Johannes døperen sier, at døper i vattnet, men midt og i middelen tikkere stendet han som de kjenner ikke. Han som kommer etter meg, og som ikke verdig å lette løse skaurøymene tja, som han sier. Jeg tror at han sier at midt i middelen tikkere stendet han, så var det ikke så at Jesus stod ganske bønt her ta. Derfor er det høyre om i neste personen, da Jesus kom, men han mener at her en som får komme, midt i middelen tikkere, en som til nå kunne ta sanna ljøse. Han stender her, de kjenner han ikke igjen, men de kunne komme kjenne han. Og så viser han dette eimjuka sinneleie, hver han sier at han ikke en gang verdig at løse skaurøymene til honom, og viser at han håtte at løse skaurøymene ta døven til følge til, gjør det ofte trælene, og han var ikke en gang verdig til å gjøre det. Så uttrykker han, så målber han seg og gjør her. Så hette bådskapen i det, og han om Jesus som kommet inn i heimen, og løyve og ljøse, og som fotler av nøye og sannløyga. Han ønsker at du skal komme til han i det, så måtte det være så løs at du vil komme og takke med honom. Det så mange som tok i møte honom, gav mått kallast bøttengods, de som tryggva av han. Vi skulle be. Gå feir, takk for at vi da kunne være sammen etter i det her, og takk for året fra evangelien til Johannes, og takk for det som han skriver i, og takk for at det sannløyde som vi kunne takke med åter. Legg ikke en enstakken som lyst til det, og tøyner henter, bygget om å sikre noen enstakken, møte hver en tørve, og holde den hånd over hver en enstakken, og hessen følge og landet som vi bygger i. Da ber vi det om, og takker det her i Jesu navn. Amen. Og det ferdig at Sintja en sang ur sangbok, Guds folks, som börjar således. Guds år og lyfte og kunne svitja, når fast hei standa fjøll en fatla.
Guds år og lyfte, ei kunno svitja, nei fast hei standa, fjøtlen falla, ærer stolar, en detta vujja, Guds lyfte svitja, oi ta. Guds lyfte halda, kvært emne misse, kvært emne brestor, tei bresta oi. Skjøtnor blenkar, en sløkna atlar, Guds lyfte svitja aldri nøy. Guds lyfte halda, i neiar tøyon, møte svikur, vånen vukur, hjärsta trøytast, i høydum strøyon, Guds lyfte svitja oi ta. Guds lyfte halda, ta luive følnar, ta feber brennir, deien narskast, hans hånd med stiar, ta enne kølnar, Guds lyfte svitja oi ta. Guds lyfte halda, kvært enne misse, kvært ennui brestor, tei bresta oi. Skjøpnor blenkar, en sløkna atlar, Guds lyfte svitja aldri nøy. Guds lyfte halda, ta nått skal lata, Herrans rødtei, i grøv skal kalla, ta han her oppe, skal krans med rata, Guds lyfte svitja oi ta. Guds lyfte halda, kvært enn misse, kvært ennui brestor, tei bresta oi. Skjøtnor blenkar, en sløkna atlar, Guds lyfte svitja aldri nøy.